får vi gjøre dette smaket, så trenger vi litt av. Nå er tre fyrstykker sånn. Tenner jeg på. Da, alle sammen, er vi klare for et eksperiment jeg har gledet meg masse til. Dette har jeg gledet meg til siden episode 6, når Mats Henrik lagde en sånn liten mini-vulkan. For i dag så skal vi lage en svær vulkan. Og til det så er det noen ting vi trenger. Vi trenger ei flaske. Jeg har valgt å bruke en stor flaske, men hvis du bare har en liten flaske, så går det helt fint. Da er det bare å halvere oppskriften. Vi trenger ei trakt. Vi trenger natron, rød konditorfarge, en teskje, eddik og salo, et litermål. Kan være litt greit med et brett for å unngå så mye søl, varmt vann, minst 2 dl, aluminiumsfolie. Og hvis mamma eller pappa eller noen andre du kjenner har et par vernebriller liggende i verktøyskapet sitt, så kan det være veldig lurt å ha. Eller hvis du sånn som meg bruker briller til vanlig, så kan du bruke de også. Det første vi skal gjøre, det er å gjøre klar basen til vulkanen vår. Så da skal vi ta trakta vår, og så setter vi den ned i flaska. Og så skal vi ta 6 teskjer med natron opp i flaska. Ok? Dere henger med. 1 6. Sånn. Og så rister vi på det. Der. Sånn, da er vulkanbasen vår klar. Da er vi klare for steg 2, nemlig å bygge vulkanen vår. Så da må vi finne fram aluminiumsfolien vår. Og så er det bare å dra fram en god klump aluminiumsfolie og begynne å forme. Og da er det bare fantasien som setter grenser. Det finnes nemlig mange typer vulkaner, og det er måten magma i vulkanen er bygd opp på som gjør hvordan vulkanen ser ut. Magma, det er smeltet av stein og mineraler som ligger nedi jorda. Og med en gang de kommer til overflaten, så kaller vi det lava i stedet. Fornøyd med vulkanen min. Det jeg har bygd her, det er en kjeglevulkan, eller en stratovulkan. Disse vulkanene, de har ganske bratte sider, og har en typisk kjegleform. Og grunnen til at de ser ut sånn som det her, er fordi at magmaen som er nedi her, den er tykt flytende og ganske seig. Så når den kommer til overflaten, som lava, så blir den stivnet ganske raskt, og så kan den legge seg lag på lag, og bygge ganske høye konstruksjoner. De her kan bli opp til sånn rundt 300 meter høye. En annen type vulkan, det er skjoldvulkanene. Og skjoldvulkanene, de er ganske mye lavere og går lenger ut sånn. De ser nesten ut som sånne vikingskjold. Og grunnen til at de ser sånn ut, er fordi magmaen der, den er tynt flytende. Så når den kommer til overflaten, som lava, så drar han seg utover ganske langt. Og da får du den der lange, svale bakken. Disse to typene vulkaner som jeg snakket om nå, de er farlige på litt ulike måter. Disse kjeglevulkanene, de er ofte ganske eksplosive, og det kan komme sånne pyroklastiske strømmer fulle av gass og partikler som bare renner nedover sidene. Det er for eksempel det som skjedde i Pompeii. Mens skjoldvulkanene, siden magmaen der, er så tynt flytende, kommer lavaen opp, og da kan den dra veldig, veldig langt og dekke veldig, veldig store områder. Nå håper jeg dere er klare til neste steg, for nå skal vi lage vår egen magma. Til det så trenger vi vann og såpe, konditorfarge og eddik. Hvis du har stor flaske, så skal du ta 2 dl med varmt vann. Som jeg sa i stad, hvis du kun har en liten flaske, så halverer du oppskriften. Da tar vi 2 dl med varmt vann. Og så tar vi en god klunk med rød konditorfarge. Vulkanet, den har fått navnet sitt etter den romerske guden Vulcanus.
Og Vulcanus, han var guden for blant annet ild. Så da tar vi en god mengde. Det som med den her, at den i gel-format. Så da trenger vi litt mer enn det vi kanskje hadde tenkt ellers. Da løser vi den oppi her. Det ble bra rødfarge. Og så tar vi 2 dl med eddik. Sånn. Da har jeg til sammen 400 ml, eller 4 dl oppi her. Og så rører vi godt. Sånn. Og så skal vi ta ca. 2 teskjer med Zalo. Og så blander vi det godt. Og så har vi oppskriften på vår helt egne magma. Nå skal vi lage vårt helt egne vulkanutbrudd. Så da må vi ta vår hjemmelagde magmablanding og helle opp i flaska. Og så ser vi hva det som skjer. Ser du det? Det nesten sånn der seig væske som kommer ut og nesten ned på gulvet mitt. Stilig. Det ser nesten litt ut som en sånn pyroklastisk strøm med gass og partikler som kommer ut. Det som skjer i denne reaksjonen her, det at natron og eddik reagerer sammen og danner en gass som heter CO2. Det har vi gjort en del i forsøkene våre. Men her så har jeg puttet opp i såpe. Og da blir gassen fanget i såpebobler som kommer ut og ser ut som en sånn pyroklastisk strøm eller lava som faller ned på siden av vulkanen min. Da håper jeg vi ses i neste episode av Kjøkkenkjemi. Takk for nå!